Hei! Ok, bli med meg. Nå skal vi faktisk holde foredrag på teknologikonferansen i Tønsberg. Hashtag gasbil. Vi kaller henne Instagram Queen. Hun har rett og slett vanvittig mye energi. Lytt nøye, mine damer og herrer. Ta vel imot Stine Bustillo! Jeg også en form for influenser. Du også en form for influenser. Alle som kan noe ut og snakker om noe, en influenser. Alle merkevarer en form for influenser. Jeg litt cheeky, ikke sant? Det en del av min merkevare, en del av min personlighet. Svar på meldinger, svar på kommentarer, ta del i samtaler. Hjelp meg å velge riktige produkter hos deg. For makten til Siri på 19 på kundeservice som forstår TikTok, vil kunne spare deg millioner i markedsbudsjettet ditt, og det må vi. Ok, nå er vi ferdig. Jeg sto på scenen. Jeg hadde 30 minutter. Jeg klarte det på 33, som jeg anser egentlig som en stor suksess. Jeg er akkurat ferdig. Selvfølgelig, første jeg må gjøre etterpå er å ringe mamma. Og så må jeg bare vosa, for nå har jeg uber-ekstrovertet på scenen. Og vært sånn superbastant og in my power, gått med armene ut og vært stor og sterk. Jeg fikk også slått noen vitser om hvite menn på 50 og sånn. Jeg fikk bannet litt på scenen, veldig fornøyd med det. Så nå skal jeg bare puste litt, ha meg en kaffe, og så må jeg inn og se på de andre kule folkene. Og så skal jeg feste på Foynhagen. I kveld!